Da skal vi lenger nord, til Longyearbyen, som jeg forbinder egentlig mest med bensinslukende snøskutere og Norges eneste kullkraftverk, som selvfølgelig skulle vært nedstengt for lenge siden. Men nå skjer det, etter det ryktet sier, radikal nytenking der oppe i kulla. Kullet skal erstattes med vind, hydrogen og sol, kanskje. Og Longyearbyen skal bli en sirkulær hovedstad i nord. I hvert fall hvis LPO-arkitekter får det sånn som de vil. LPO er på plass i Longyearbyen, med initiativet Rett plass, rett form. Foreløpig er det vel kanskje bare en gjenbruksbadstue som er realisert, men målet er selvfølgelig at dette skal bare være første skritt, og at målet er å etablere en sirkulær byggpraksis på Svalbard og i Longyearbyen. Det skal Anne Sandnes fra LPO-arkitekter fortelle mer om. Vær så god. Takk. Hoje ditt. Takk for det. Ja, hei. Jeg heter Anne Sandnes. Jeg er arkitekt og partner i LPO-arkitekter. Vi er omtrent 100 arkitekter, og vi gir form til steder, bygninger, utstillinger og anlegg. Vi har kontor i Oslo med hovedtyngden arkitektene der, men vi har også et lite kontor på Svalbard, et på Lillehammer og et i Bohuslän. Og de siste 2-3 årene så har jeg bodd på Svalbard og jobbet på kontoret vårt der. Vi er en gjeng på 4-5 som jobber med alt fra ombygginger til større byggeprosjekter. Og det siste vi gjorde, eller det siste året, så har vi jobbet med det selvinitierte prosjektet Rett plass, rett form. Vi skulle flytte kontoret vårt, vi måtte ut av lokalene som vi leide hos Store Norske gruveselskapet, som utvider fordi de skal bygge ned gruvedriften. Og da ønsket vi å gi en gave tilbake til byen. Vi så at det er mye som skal rives og fjernes, og hvordan kan vi få i gang en ny tankegang, hvordan kan man slutte å rive, kaste og bare bygge nytt og gjenbruke alt det vi har. Svalbard ligger langt, langt i nord. Det er minst 1000 kilometer transportvei. Vi har Longyearbyen som den største byen med 2000 innbyggere, og så har vi Svea som nå bygges ned, gruvebyen hvor det har vært gruvedrift i over 100 år. Så vi importerer nye materialer og eksporterer avfall. Vi har stein som er så porøs at den må samles i gabioner for å bygges med, og så har vi drivtømmer, men som er vanskelig å prosjektere med og kun brukes til små selvbyggeprosjekter. Vi har ingen trær, men vi har masse potensiale i Lia, en bydel i Longyearbyen som nå rives for å gi plass til skredsikring. Og for at det er for skredfarlig for folk å bo der. Så har vi Svea, gruvebyen, 7 mil unna Longyearbyen, hvor alt skal tilbakeføres til naturen. Vi har noen få kulturminner som skal ta vares på, men her skal alt bort. Det er masse gruveutstyr, vi har bygg og infrastruktur, og alt annet som følger med en liten gruveby i nord. Så vi har startet jobben med et kartotek av bygg og alt som skal rives. Det er mye, og det er mye som er flyttbart og modulbasert fordi det er fraktet opp med skip. Og hva skal Longyearbyen være i fremtiden? Vi har cruiseskipene og turistene overtar for gruvedriften. Og hvilken identitet skal vi bygge videre på? Vi har de husene som ble fargesatt av Grete Smedal, som har gitt byen med identitet, men der mange av byggene nå fjernes. Men så har vi også en gjenbruksånd. Folk er vant til å klare seg med det de har. Det tar tid, selv med daglige flyavganger og skipsfrakt, så tar det tid å få opp nye klær og nye møbler opp til Longyearbyen. Så vi har flyttet hus før. Vi har trillet hus, og vi har fraktet med hest. Og så sent som i 2015 så ble fangststasjonen til Hilmar Nøis flyttet for å unngå å bli tatt av erosjon.
Og så det disse sveahusene som ble bygd da det var opptur i gruvedriften på 70-tallet. Familiene skulle flytte til Svea, og det skulle bli etablert et familiesamfunn, men det gikk ganske raskt nedover, sånn at husene har blitt flyttet til Longyearbyen og står som rekkehus og blir fortsatt kalt sveahusene der. Så det viktig at vi tar vare på de historiske bygningene, og Lars i LPO, Lars Haukeland, har sagt at historiske bygninger avgjørende for å gi en by eller et sted identitet. Gjenbruk og utbedring av flyttbare trehus vil være et avgjørende grep for å holde fast på den særegne arkitekturen i Arktis og i den arktiske hovedstaden. Det handler ikke om stygt eller pent, men om mangfold, historier og særpreg. Så vi har vært en runde da, hvilke metoder... Skal vi se, hoppe over den? Nei. Hvordan kan vi få til det her, og hvordan kan vi få i gang et sirkulært system internt på Svalbard? Og vi kan flytte hus, og vi kan sette hus sammen på nye måter, og vi kan oppgradere. Vi må oppgradere, for det er mye som lekker, det er dårlig isolert, og vi fyrer, som sagt, på kull for å holde det her gående. Og da er tallene ganske klare, synes vi. Et nybygg koster 40 000–60 000 kvadratmeter, og rive koster 4 000–8 000. Og da har du en differanse der, og da 90% av byggets pris til å gjenbruke og flytte og oppgradere. I tillegg så er det transportveien, minst 1000 kilometer, som gir et stort CO2-utslipp. Men så er det det der, hvordan kan vi verdsette identitet? Hvordan kan vi på en måte trenger vi å tallfeste det? Hvordan kan vi utvikle et språk og en faglighet rundt det å ta vare på bygg og materialer for å ta vare på identiteten i Longyearbyen? Det er noe vi jobber mye med om dagen. Og så har vi hatt med oss Per F. Jørgensen fra Ville Energi, som har hjulpet oss med tallene og utslippstallene. Så det vi har erfart er at å samarbeide er ekstremt viktig. Vi trenger alle leddene, for å få til noe. Så vi har med oss Per på energi, vi har med oss Katrine fra Circle of Norway. Og så er det de lokale aktørene, den store entreprenøren LNS, Jan Myhre, eiendomssjefen i Longyearbyen lokalstyret, som er kommunen i Longyearbyen. Og Store Norske, som er gruveselskapet som tidligere drev og eide alt, men som nå bygger ned. Og vi har, det er mye energi, det er mange som vil noe. Det er Ben som dyrker, han dyrker mat. Kan han få et sted å være ved å flytte bygg? Folkeskolen trenger lokaler. De trenger rom som er litt for store og litt for små. Folkehøyskolen ble etablert i fjor og har fortsatt ikke noe sted å være. Og så trenger vi en gjenbruksstasjon hvor man kan lage materialene, som er den store utfordringen akkurat nå. Fordi det rives nå, men det er ikke klart til å bygges med, og vi har ingen steder å oppbevare og sortere materialene for fremtiden. Fordi det er AO har et kurs med Tine Heggli som har sett på hvordan vi kan gjenbruke mye av materialene til en gjenbruksstasjon i Longyearbyen. Ja, så her er alle samarbeidspartnerne. Så hvordan kan vi da rive lia, legge ned gruvedriften og oppnå at Longyearbyen blir den sirkulære hovedstaden i fremtiden? Det er målet. Og så har vi tatt noen små skritt i riktig retning. Sammen med Arkitekthøgskolen og Tine Heggli så bygde vi en bastu i fjor. Den står klar til bruk. Og der er det blant annet panel fra Svea som er gjenbrukt. Der var det speiderne som på 80-tallet var og malte Svalbardfloraen på skjørtene på byggen i Svea. Den har vi klart å ta med oss videre. Mm.
Så har vi samarbeid med sosialantropologene som undersøker identiteten og tap av identitet i Longyearbyen. Folk flytter oftere og oftere, og gruvedriften er ikke bindeleddet i historien lenger. Nå ser jeg at tiden løper, så det går litt fort forbi her, men det siste prosjektet som til gjennomføring, det stekkeren som tok kullet ut av gruva i Svea. Den nå på vei til Longyearbyen og blir gangbro over Longyearelva. Takk. Takk skal du ha. Spennende, superspennende det som skjer der oppe. Det har kommet inn et spørsmål her. Du var litt inne på slutten her. Det her noe som har på en måte fått tatt tak i samfunnet der oppe? Er det stort engasjement rundt her? Eller er det dere som arkitekter som drømmer? Vi drømmer, men det mange andre som drømmer også. Så nå har vi fått i gang samfunnsdialoger for å få med flere. Men det som skjedde siste uke var at politikerne stemte ned en forslag om en stilling til en sirkulær prosjektkoordinatorstilling. Ja. Sånn at vi ble litt slått tilbake av det, men vi jobber videre. Dere har tro på at det kan komme tilbake? Det var korona... Korona har rammet Svalbard hardt. Ja. Turistnæringen har vært helt nede. Ja, så det ikke vildere å stå på, men rett og slett en sånn hard økonomisk prioritering? Vi tror det. Ja, håper det. Eller ser du, det her med å flytte hus jo veldig spennende. Man kan tenke seg at det vanlig å tenke på ombruk, at man river og plukker ned forsiktig, og så bygger opp igjen et annet sted. Men å flytte hele hus jo... som du sier, du har vært inne på det. Det har vært gjort i generasjoner i Norge. Ikke så mye de siste 60 årene, men er det, ja, det er en utrolig spennende strategi for der oppe. Det er det aller beste. Ja. Flytte det direkte til en tomt og oppgradere sånn som det er. Ja. For det er bare, det ligger å flyte opp på permafrosten i huset her oppe, så det er bare å løfte dem i kranen. De står på perler, det er bare å frakte dem på snøen. Ja. Veldig enkelt. Ja. Stilig. Ok, tusen takk skal du ha.